Hallo, hier ist Alexio. You're in Siren House. Ipe. Den er jeg Alexio. Alexio. Alexio er snill. Skal du ikke si noe? Jeg er den største fan! Sebastian, 61, jeg kan ta en titt! Alexio! Du, jeg er den største fan! Jeg er den største fan! Jeg er den største fan! Ja, jeg tror bare jeg har det nå. Men Alexio! Hallo!